Ja, slik er vel dagen. Men den er i folkesjelens. I folkesjelen. Ikke en tom frase. Men den skal være som en fanfare. Som et glare, hyggelig refreng. Å minnes og nynne på i denne vakre dagen. Og husk, men du må ikke glemme, at med samhold, når vi pløyer vår historiske plogfure, han er sann og ekte for de konstitusjonelle rettigheter og det historiens bølgeslag som hviler i alle lag av folket. 12. juni skal han minne oss om dette. En kime til fremtidens Norge og FNs prinsipper. Det fredselskende bilaterale multisamarbeid som eksisterer med alle land i Kongo og verden slik den er i dag. En urolig tid. Arbeide aktivt for å fremme enhetstanken som blir fri og ekte mot nye horisonter. Og Olav den Hellige, til slutt vil jeg utbringe et tilfeldig, et trefoldig hurra for 12. juni. Og hva denne dagens budskap er. Jeg er sikker på at de vil være med meg og utbringe det. Hipp, hipp! Hurra! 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 Hurra!